Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg her med meg i dag. Jeg tenkte at jeg skulle fortelle litt mer fakta om meg selv i den vloggen her i dag. Fordi dere vil veldig gjerne bli bedre kjent med hvem jeg er som person, sånn at dere ikke bare blir kjent med min spillestil, men også hvem jeg er. Så jeg hadde jo da den første delen, og da kommer da del 2 nå. Så det første som da er interessant å vite om meg, det jeg vet ikke helt om jeg skal si interessant, men jeg prøver i alle fall, det er at jeg har to søsken. Det er da en bror og en søster. Søsteren er eldst, og broren er midt imellom. Og broren min er 4 år eldre, og søsteren min er 7 år eldre. Så jeg er jo da minst av alle oss tre, og vi har da samme mor og far. Og broren min har to fantastisk vakre døtre, og søsteren min har en fantastisk vakker datter. Søsteren min har gifta seg med en mann som har en sønn fra et tidligere forhold, så derfor så har jeg da altså da 4 nevøer. Ikke 4 nevøer, men 1 nevø og 3 nieser, så 4 tantebarn da, var det jeg egentlig begynte å si, men så skiftet jeg plutselig midt i der. Mamma og pappa gikk fra hverandre i 2002 eller noe sånt nå, så etter det så har jeg da fortsatt å bo hos pappa. Og den genser jeg har på meg nå i dag, det er da noe jeg fant i kjelleren hos pappa, som pappa sa at jeg bare kunne flott å ta, så det tror jeg er noe moren min har strikket på 80-90-tallet en gang. Og jeg er egentlig veldig glad i den, det er sånn typisk sånn, for meg så betyr den her jul. Så jeg er egentlig veldig glad i den, og den hadde, jeg er ikke helt sikker på hvor det er, om det er foran eller bak, men i alle fall så fikk den et hull. Så det fikk jeg fiksa, og da er plutselig genser så god som ny igjen. I Grenna, der hvor jeg er oppvokst, så bodde det bodde noen jenter der, men de var så mye eldre enn meg. Så det vil altså da si at jeg er da oppvokst med gutter. Det kan nok gjøre at jeg har blitt litt den der guttejenta som jeg er den dag i dag. Ja, jeg er jentete, men jeg er også veldig guttete på veldig mange måter. For meg så er det da, jeg orker ikke den der, oh my god, den der, ikke sant? Jeg orker det ikke. Så less is more. Altså, jeg bruker aldri smykker. Jeg bruker egentlig veldig lite sminke også. Akkurat nå så har jeg faktisk bare falske vipper. Ikke noe annet sminke. Så for meg så er det da veldig naturlig å ikke bruke så mye av sånne der typisk jenteting. Om det er på grunn av at jeg er vokst opp med gutter, det er jeg ikke helt sikker på, men det er i hvert fall sånn jeg er. Og det her gutta har jeg jo også fortalt om tidligere, at jeg var da god til hjemme meg når vi drev og lekte. Men det har også vært litt sånn utfordringer å vokse opp da med kun gutter. Fordi jeg ble jo da litt sånn mobbeoffer i Grenda, og ble litt utelatt fra de andre. Jeg ble ikke invitert med på alle bursdager, for eksempel. Altså, ja, jeg skjønner noen av dem, fordi noen av gutta var jo 1 år eldre enn meg. Det var faktisk ikke så veldig lett å vokse opp med da bare gutter, og da hvor de var sånn, nei, vi ikke henger med Anette, for da får du jentelus. Det var litt kjedelig å da bli utelatt på den måten, men ja, det har gjort meg til den personen jeg er i dag. Det er en faktor til at jeg er blitt den sterke personen jeg er. Jeg har alltid hatt en forkjærlighet for dyr. Jeg har alltid vært sånn at jeg vil ikke utelate en for den andre. For eksempel hvis jeg spiser godteri, da, for eksempel, og det er en 2 biter, så blir jeg sånn, ja, men hvis jeg spiser den, så blir den andre lei seg, så da må jeg spise begge 2. Eller for eksempel med bamser, bare sånn, ja, men hvis jeg koser med den bamsen, så blir den andre bamsen lei seg. Så når jeg da skulle få én kattunge til å ha hjemme hos pappa, så var det jo 1-2 kattunger. Jeg klarte jo ikke å velge, ikke sant? Så det endte da med at jeg da fikk 2 kattunger den dagen. Så jeg var jo da i 100. De kattene het Figaro og Miss Kitty. Men Miss Kitty ble mest kalt bare Kitty, fordi
Altså, Miss Kitty, det ble litt sånn barnslig, egentlig. Og Figaro var jo da oppkalt etter Disney-katten i Pinocchio. Jeg husker en gang at jeg lå på stua hjemme hos pappa, og der var det sånn vindu rett ved siden av sofaen. Så det gjorde da at når kattene skulle inn og ut, så hoppet de bare da på en benk på utsida av det vinduet, sånn at de da kunne komme inn, eller bare krabba opp på meg hvis de skulle ut. I alle fall da, en gang så lå jeg da hjemme og skilde han foran TV, og lå bare slapp av og alt sånt der. Og så hadde jeg da Figaro oppå brystet mitt. Og så lå jeg liksom og koste på han, og lå så på, jeg lå sikkert også på Disney Channel, fordi det var det største i livet mitt ganske lenge, egentlig. Jeg elsker Disney. Men uansett, så ligger jeg da og koser på Figaro, og plutselig så hører jeg da dunking fra ute. Da tenker jeg bare, jeg visste ikke at Kitty var ute, men da har han sikkert kommet seg ut, pappa har sikkert slippet henne ut, eller et eller annet sånt nå. Der står det en klisslig katt som Figaro, så jeg ble sånn, er det Figaro, eller er det Figaro? Jeg ble sånn, what? Men den andre katten stakk av da, så det som er litt morsomt er jo at den andre katten har da sikkert kommet seg inn, fordi vi har trodd at det har vært Figaro. Så den har på en måte da flyttet inn hos oss. Jeg vet faktisk enda ikke den dag i dag hvem sin katt det var, eller om det faktisk da var Figaro som lå på mitt bryst. Jeg tror det var det, for den andre katten stakk med en gang. Og så husker jeg at Kitty rømte, altså hun ble plutselig bare borte. Det er sånn katter plutselig bare gjør, de blir plutselig bare borte til tider. Men når hun kom tilbake, så var hun helt gæren. Og Figaro, han var helt sånn rabiat mot henne, altså vi skjønte ikke hva som var greia. Og så vi tenkte først bare sånn, er Figaro sint for at Kitty hadde stikket av? Det gjorde da at, for jeg hadde to rom faktisk på den tiden. Da hadde jeg da ett rom oppe, og så ett rom nede. Jeg bytta litt på hvilket rom jeg sov på, fordi jeg hadde litt soveproblemer, og det skal jeg komme litt tilbake til senere. Men da endte det med at da flytter jeg ned, og så tar jeg med meg Kitty, så bor vi nede, i hvert fall til det roet seg med Figaro, for det var fresing, og det var helt styr. Så i hvert fall da, så... Og det var skikkelig ekkelt, for jeg kom på en ting til når jeg sitter og snakker om det her nå. Det som til slutt skjedde var at Kitty bare, hun kom seg ut av rommet mitt, og hun stapper av, og vi så henne egentlig aldri igjen. Hun kom tilbake en gang, fordi hun fødte kattunger under verandaen hos oss, så vi prøvde jo da å ta med kattungene og Kitty inn. Og så Kitty ble bare en vild katt, og de kattungene hennes var jo ikke vant med... Altså, de var ikke husrene eller noen ting, så de ble borte alle sammen. Og så alle sammen rømte, tror jeg. Hvis ikke pappa gjorde noe med dem. Og det ville jeg ikke vite engang hvis han gjorde det. Men det som jeg da kom på da, når jeg satt og snakket av med Kitty og at vi måtte flytte ned, det var skikkelig ekkelt. Fordi altså, jeg er liksom, ja, det er kanskje mer mellom himmel og jord enn det vi vet om, men jeg tror at alt har en logisk forklaring. For eksempel hvis du hører liksom sånn i veggen, så er det gammelt hus, og så noen som driver og tuller med deg. Altså, jeg tror liksom at alt har en grunn for hvorfor det skjer. Men i alle fall da, så jeg hadde jo da veldig soveproblemer. Og jeg har et bilde på soverommet, og det har jeg hatt i veldig mange år, fordi det er et arvegods. Og jeg har ofte hatt den følelsen at noen har stått og sett på meg. At noen har på en måte våka over meg, passet på meg på en måte. Det var en gang jeg var syk, så bodde jeg da nede i kjelleren hos pappa. Jeg sov 12 timer den dagen, det var helt drøyt, jeg var så dårlig. Så våkne jeg da, og jeg har ikke filmet noen ting. Jo, det er jeg. Og så våkner jeg, og så tror jeg at det er pappa som sitter på sengekanten hos meg. Og så liksom sånn, kjenner jeg liksom over dyna at det er noen som liksom stryker over meg og sier bare sånn, det blir bra snart, du blir snart frisk. Jeg bare sånn, å herregud, det er skikkelig feberdrømme. Pappa har fått damestemme liksom, og ja, herregud, og legger meg igjen. Og så sovner jeg igjen da, og så går det noen timer, og så kommer plutselig pappa med og bare, Anette, føler du deg bedre nå, eller hvordan går det? Og så nå ligger jeg og sover til jeg dro på jobb. Og jeg bare sånn, hæ? Kom hjem nå? Men du var jo nede her i sted. Men pappa kom hjem fra jobb da. Så jeg vet ikke om det da var feberdrømmer, eller om det da var det der bildet. Men uansett da, så når jeg da tok med Kitty ned i kjelleren, så mot der hvor jeg trodde at jeg så den dama, så steller da Kitty seg opp og bare helt sånn, altså det var så ekkelt.
Det var sånn, altså jeg får shivers bare å snakke om det nå, liksom. Åh, det er skikkelig ekkelt. Men altså, igjen, altså Kitty ble gal til slutt, så det kan bare være en natur, bare boop, boop. Vi har jo også hatt tre kaniner. Den første kaninen vår het Pia. Hun har jeg snakket om litt i vloggen fra barnehjemmet. Og hun var jo da gataskrekk hos oss. Altså, det var mafiosa, altså. Det var en sjuk kanin. Altså helt drøyt. Når hun ble borte, for hun ble jo tatt av reven til slutt, for vi hadde veldig problemer med rever hos oss. Så fikk jeg da to nye kaniner, og de igjen var sånn der, naboen hos oss hadde kaniner, og de sa, altså, de hadde da sagt til broren min da, for da han hang mye med han ene som bodde der, at de skulle drepe kaninen og spise kaninragu. Og det fikk jo jeg med meg, fordi broren min fortalte det til pappa, og så hørte jeg det. Altså, til og med pappa var sånn at de kan ikke spise kaninene sine, liksom. Altså, det var helt sånn, ah, nei, det er ikke tale om. Så da endte det med at vi tok jo da de to kaninene, som de hadde tenkt å lage middagen sin av. Så det var jo, jeg vil ikke at et stakkars dyr skal hamne på matfase til noen, liksom. Og de to kaninene da, vi fant ikke ut noen navn til de. Så pappa foreslo Pompel og Pilt. Jeg hadde aldri hørt om Pompel og Pilt, så jeg bare, yes, kjør på! Helt til jeg fant ut hva Pompel og Pilt var. Det er jo da barne-TV fra 70-tallet, tror jeg det var. 60-70 rundt her, og det er svart-hvit, og det er skummelt også, Pompel og Pilt. Pilt døde fordi han fant en giftpose som pappa hadde i boden i garasjen. Så han hadde da gnagt hull i den, og vi fant jo da ut at Pompel og Pilt, som vi trodde var gutter, det var ikke gutter. Det var jenter. Så når da Pilt døde, så endret vi da navn på Pompeline. På Pompel, og da ble det da Pompeline. Når jeg var barn, så var jo jeg en drømmer når det kom til jobb, som veldig mange andre er. Og jeg har jo hatt veldig mange forskjellige ønsker på hva jeg ville bli. Det første jeg husker at jeg ville bli, det var en ballerina. Av alle ting så var det det jeg ville bli. Det var min største drøm. Og etter hvert som jeg da vokste opp, så husker jeg at jeg ville bli skuespiller. Og jeg husker at jeg sa til mormor når vi satt og så på en spansk flue eller et eller annet sånt noe. Det var et eller annet sånn NRK-greier eller et eller annet sånt noe. Så bare sa jeg bare sånn bare, neste mormor så ser du meg på den skjermen der. Så på en måte, jeg har jo blitt litt skuespiller med takk på at nå sitter jeg på YouTube og filmer meg selv og... Men det er ikke skuespill på den måten, men det er litt innenfor sjanger, sånn ulite, sånn millimeter. Og så senere så vil jeg da bli modell, og det, av en eller annen grunn så klarer jeg ikke å glemme hva broren min sa når han fant ut av det. Og jeg skjønte på en måte ikke helt hva han mente, men jeg skjønner det jo nå, hva han mente med det. Bare at det er greit om du vil bli modell, men bare ikke gjør sånn som modeller gjør. Jeg skal ikke gå noe inn på det, men dere som er litt eldre skjønner hva han mente med det. Og etter hvert som jeg vokste opp, så begynte jo sinnet mitt å bli bare større og større. Så jeg fant plutselig ut at advokat var nok noe som kunne passe meg veldig godt. Men etter hvert som jeg da vokste opp, så gikk jeg da litt vekk fra den advokatdelen, og litt mer over på ledelse. Fordi jeg er en veldig naturlig leder. Jeg har ikke vanskeligheter med å snakke med andre mennesker. Jeg er veldig glad i å snakke med andre mennesker. Jeg er ikke redd for å ta ordet. Jeg er ikke redd for å liksom showe litt off og være litt sånn utenfor da. Altså sånn, åh, oh, look at me. Litt sånn der liksom. Jeg er liksom ikke den som sitter sånn... Ikke se på meg. Jeg er liksom ikke den. Så jeg er veldig naturlig leder, og det har jeg egentlig alltid vært. Jeg har alltid vært den der sterke lederen. Videre så er jo jeg veldig godtroende. Jeg tror alltid det beste om mennesker, og jeg er litt sånn, viser du respekt for meg, så viser jeg den største respekten for deg. Og det gjør at jeg kan være litt dumsnill. Jeg glemmer fort. Ikke glemmer fort i den forstand at jeg glemmer sånne ting, men jeg glemmer diskusjoner fort.
Jeg er egentlig ikke langsint i det hele tatt, og jeg kan fort bli tråkket på grunn av det. Så det er noe jeg prøver å jobbe veldig med, at jeg må på en måte bare dytte litt tilbake når sånne ting skjer. Som jeg snakket på i sted, så hadde jeg litt problemer å sove hos pappa, så derfor hadde jeg da to soverom en periode. Mye av soveproblemene mine har jo blitt bedre, men jeg sliter veldig med månesyke. Det vil altså si at når det da er nymåne eller fullmåne, så er det ikke sjans i havet at jeg får sove. Og da kan jeg sitte oppe til sånn 5-6-7-tida om morgenen, og jeg får aldri sove i det hele tatt, altså da ligger jeg liksom og tenker på alt og blir aldri trøtt og alt sånt der, men kroppen er trøtt på en måte, men hodet er sånn, ok, skal vi regne ut kvadratroten av 3.567.000, altså det er liksom helt sånn der, det skal vi klare uten kalkulator nå. Men da håper jeg at du har blitt litt bedre kjent med meg her nå i dag, og så ses vi igjen i en senere vlogg. Ha det bra! Thank you.